Mitt navn Gisle Martinsen Meyer. Jeg er her i dag med konseptet Ugress, som har laget ny musikk til russisk science fiction stumfilm Aelita, dronningen av Mars. Denne forestillingen er nå i Oslo, Cinemateket, Filmens Hus. Vi har tidligere vist den for en uke siden på Cinemateket USF i Bergen. Og vi skal vise den i Trondheim til våren. Lydene og det musikalske universet i filmen er bygget veldig mye på noe som heter fantastika, som er det russiske eller det østlige begrepet for science fiction. Aelita er jo på en måte gudmoren til veldig mye av denne sjangeren, men en helt stille gudmor. Så det jeg har gjort er å tatt musikken og lyden fra sovjetisk science fiction, som skjedde da fra 1936 til frem til 1989, så har jeg samplet det. Jeg har samplet samtidskomponister til Aelita, som Prokofjev og Sjostakovitsj og Gypsy Jazz fra den perioden, og så har jeg satt alt dette sammen til sitt eget musikalske univers. Bygget instrumenter basert på lyder i science fiction-filmer, og så med disse instrumentene og dette virtuelle orkestret så har jeg da skrevet filmmusikken. Jeg kan gi et veldig kort eksempel her på et av hovedinstrumentene som bærer mange av hovedtemaene i filmmusikken. Det er et veldig skranglete piano, som er rett og slett bygget fra et piano som står ombord i en rakett, som er på vei ut i verdensrommet, og hvor en stakkars litt nedfor astronaut sitter og bare spiller enkle pianotoner. Jeg klipper ut hver enkelt av disse små bitene her. Og så sitter jeg alle disse forskjellige bitene sammen til et nytt piano. Det er overhodet ikke et rent piano, men det har en veldig vakker lyd, synes jeg. Det er en veldig spesiell sound. Og sånn er det med alle instrumentene i dette orkestret. De er litt sånn skranglete og hakkete, men konseptuelt fantastisk, for det er jo en astronaut oppi en rakett som sitter og spiller dette pianoet. Så hver gang du hører en i filmen, så er det astronauten i raketten som spiller dette. Og jeg kan fortsette sånn med alle instrumentene. Det er da karakterer i filmer i sovjetisk science fiction som spiller hvert instrument. Det gjør det veldig spesielt. Kobler veldig med hovedrolleinnehaveren Los, som er en vitenskapsmann, som kanskje er litt mer opptatt av drømmer og fantasier og eskapisme enn å bygge det nye Russland. Og i 1924 var det veldig viktig å bygge det nye Russland, og ta vare på familien sin og være den gode huslige faren. Men han var litt mer opptatt av hva som kanskje skjedde på Mars, så jeg heier på han.
lydspor på hele scoren. Passet så fryktelig godt til hele konseptet. Det var veldig spennende, det var en unik opplevelse. Kult å ha vært med på. Det er jo improvisert store deler av det. Og litt sånn på gefühlen, så man føler seg jo frem. Publikum var festet på lerretet. Det gikk kjempebra. Veldig fornøyd.